Moments with hyperLativ. Okay, so what happened was, I was running around in this rush game, playing as a recon, because I just wanted to try that out. And as you'll see, I missed the guy that I'm aiming at, but then something totally unexpected happened. So, I give you... That's my door! So, det måste nog planera sig själv på den. Ja, nu såg vi sån, kan du kalla det sån benchmarks of play 2. LOL! Jeg skulle nok til å knive i dør, og så er det en som kommer inn til å knive, men det retter om jeg, så jeg er en sted for å knive i dør, så kniver ikke han heller. Fyrt i faen så epic! Helsikke! Wow, det har jeg aldri sett før. Det var epic. Hva gjorde du skulle si for noe?